Henter seg greit inn. Ja, det er Orban på tur. Jamme, oi, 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 for et mål! Det er 2-0. Det er mange som byr, og der kommer de igjennom på øyre sida. Det er igjen fantastisk bra spill. Veldig rart dårlig at dommeren ikke ser. Asemi får slått inn, og det er 4-0. Kloss i bakrom. Vi ser da, Asemi. Og der skårer Asemi. Der er det mellomrom igjen. Den går dit, den sku den. Det er Krokstad. Ingen støter. Det er bare å spille utvendig det. 6-0. Oi, hva som skjer baki hos sportsklubben Auklind nå, det vet altså ikke jeg.